Denne filmen om Håkon Håkonsen viser vi om igjen på søndag formiddag klokka 12, så fikk du ikke med deg alt nå, så har du sjansen da. Om 20 minutter skal vi se hva Mr. Bean har fore i kveld. I mellomtiden skal vi besøke brødrene Jakob og Anders, 90 og 88 år gamle. De bor på gården Mollatveit heter den, en mils vei ut fjorden fra Sauda i Ryfylke. Og trass den høye alderen så er begge to i fullt arbeid. Pensjonistdager har de ikke råd.